Jeg skal ikke la en jævla sykepleier fortelle meg hvordan jeg skal ha seg, hvordan jeg skal knulle. Nå er vi med i AIDS-epidemien. Dette er helt klart AIDS, jeg sa, ta den inn med en gang. Dette apevirus og dette flyvertvirus, altså alt dette ble kalt. Og i løpet av de to årene jeg jobbet i Pluss, så døde jo mellom 60 og 70 mennesker som jeg kjente. Så lot jeg liksom glassene ligge veldig lenge i kaffekoppene, veldig lenge i varmt vann etterpå. Sånn, for sikkerhets skyld, og ingen som så det likevel. Og det dere ber oss om er nå å gå i full front med stoffmisbrukere og prostituerte. Mange så på min alder, de mister jo veldig, veldig mange venner. I USA på tidlig 80-tall dukket det opp en alvorlig sykdom som bare ble kalt GRID, Gay Related Immune Deficiency. Det var en sykdom som tilsynelatende bare rammet homsemiljøet. Lege Georg Pettersen og sykepleier Kalle Almedal var også i USA på denne tida. De to skjønte fort at det bare var et tidsspørsmål før dette ville dukket også opp i Norge. Ikke minst med tanke på den utstrakte reisevirksomheten mellom de to landene. Det var slik det begynte, at vi begynte liksom, når han kom hjem til høsten, så begynte vi å snakke og diskutere om det her, og så ble vi, jeg i hvert fall, monomant opptatt av det. Fullstendig, altså det var ikke noe annet i hodet mitt. Jeg husker at Georg også kanskje, vi ringte jo til hverandre 4-5 ganger per dag og snakket ikke om noe annet enn dette med HIV og AIDS, eller AIDS, GRID, og sen ble det AIDS. Høsten 1983 ble det første informasjonsmøtet om sykdommen arrangert på Metropol. Vi gjør det slik sånn. Jeg tar det medisinske, så får du ta det forebyggende. Så jeg har nettopp sagt, vi vet ikke hva det er vi snakker om, hvordan i juleste skal vi, altså 380 så visste vi ikke så mye. Og det var vel det møte som på Metropol som dros de fleste mennesker. Lokalen var fullstappet av folk. Tom Ovlien, som jobbet lenge for Blikk, sa at han opplevde det i magen som han ville punche i maven gang på gang på gang og gikk ut og var helt forvirret. Så den der tausheten og den der alvaren som var. Og sen så han som reiste opp og skrek, jeg skal ikke la en jævla sykepleier fortelle meg hvordan jeg skal ha seg, hvordan jeg skal knulle. Han var lege da også, men så døde han i AIDS senere. Det var i tid hvor vi selv var kjemperedd for å bli smittet. Både av helt åpenbare grunner, men også fordi vi også hadde jo litt av den der irrasjonelle frykten som vi kritiserte andre for å ha. Vi var jo litt engstelige. Jeg husker første gangen jeg hadde HIV-positive hjemme hos meg i den støttegruppa vi startet opp, så lot jeg liksom glassene ligge veldig lenge i kaffekoppene, veldig lenge i varmt vann etterpå. Sånn, for sikkerhets skyld, og ingen som så det likevel. Så vi hadde jo litt av det der vi også, og så var det jo trist, for folk døde jo rundt oss. Folk vi jobbet med, folk vi var glad i. Og din egen generasjon også? Din egen generasjon, men jeg tror jeg slapp. Jeg tror faktisk jeg slapp unna, og min generasjon slapp litt unna akkurat. Fordi vi var, ikke sant, jeg var ung da jeg begynte å liksom holde på som verst, for å si det sånn. Så var jo dette kjent. Og så hadde jeg heller ikke reist så mye på det tidspunktet, ikke sant? Mens den generasjonen foran meg, de hadde reist til San Francisco, til London, til de store byene, levd livet. Så det var nok de som var litt eldre enn meg som var hardest rammet. Vi fikk jo da, det første AIDS-tilfellet i Norge fikk vi da på Rikshospitalet. Jeg husker det som det var i går, i januar 83. Jeg var til og med hjemme på grunn av influensa da, så ringte oversykepleier, men det var jeg som godtok godkjente innleggelser, søknader. Så ringte oversykepleier meg, og så hun hadde fått et merkelig henvendelse fra en mindre Vestfoldby, men en ung mann som hadde en svær soppbetennelse i spiserøret. Og da skjønte jeg, nå er vi med i AIDS-epidemien.
dette er helt klart AIDS. Jeg sa, ta den inn med en gang. Og det var den første AIDS-pasienten i Norge. Hvordan gikk det med vedkommende? Jo, det var jo en tragedie, for han var jo en lærebok i det som skjer ved AIDS. Han kom inn altså med en klassisk, dette er en klassisk AIDS-komplikasjon. Så utviklet han en annen forferdelig, typisk AIDS-komplikasjon. Et spesielt virus som heter cytomegalovirus, CMV, kan gi infeksjon i netthinnene i øyet. Han utviklet det på begge øynene og ble blind i løpet av noen måneder. Det så vi stadig i de første årene, for vi hadde ikke medisin mot dette viruset. Så utviklet han også en svær, en helt klassisk lungebetennelse som vi ser først og fremst ved AIDS, men også ved noen andre immunsviktilfelle. En spesiell soppbetennelse i lungene. Og døde da blind med svær lungebetennelse i november samme år. Han kom inn altså ca. 20. januar og døde i november. Jarl Våge ble tidlig opptatt av HIV-AIDS-problematikk da en tidligere kjæreste døde av sykdommen. I 1991 ble han engasjert og ble daglig leder i Pluss. Det var jo fortsatt sånn, vet jeg, at masse helsepersonell var redde. Selv om de hadde fått kunnskap. Tannleger nekta å behandle HIV-positiv. Altså det hadde sånn motsatt virkning av det de skulle ha. For det gjorde jo at folk sluttet å fortelle at de var HIV-positiv. Og jeg husker vi hadde en sak om det med tannleger også, og vårt budskap var at hvis ikke du kan behandle HIV-positive, så har jo ikke du skikkelige hygieneregler på ditt kontor, og det er jo en skandale. Og når vi klarte å snu det litt sånn, så begynte jo folk å tenke seg om. Og det var jo sånn at jeg var livredd for å fortelle noe på jobben, redd for å miste jobben, og det var fortsatt masse mangel på kunnskap, og på de fleste områder. Altså, jeg skulle jo tro at i helsevesenet så var de trygge, men ikke der heller. Og en av våre sykepleiere klarte å stikke seg på en sprøyte som inneholdt pasientens blod, og hun fikk en forrykende hepatitt B-infeksjon. Og da visste vi at da var altså kommet blod fra denne pasienten over i hennes blod. Hvis dette var en smittsom sak, AIDS-sykdommen, ville hun ikke nå bli smittet. Hun fikk jo svære psykiske problemer. Heldigvis så ble hun frisk av sin hepatitt B, og hun fikk aldri AIDS. Men hun reagerte så voldsomt på dette, at hun var dansk, at hun gikk, forlot sykepleien og dro hjem til Danmark og ble optiker i stedet. Eivind Aase hadde en kort periode bak seg som leder av Oslo-avdelingen av DNF 48 tidlig 80-tall. Han ble så leder av helseutvalget i 1986. For når du da ble HIV-smittet, så fikk du AIDS, og da døde du. Altså det var liksom sånn det var. For det var veldig vanskelig. Det var det. Og det er klart, det var også vanskelig fordi du møtte... Altså, du fikk venner som døde. Jeg mistet vel 4-5 nære venner i den perioden, som du siden ikke har klart å bygge opp igjen, for å si det sånn, fordi at det var liksom grunnvenner du hadde. Og det er det mange som har den historien om at de mistet sine grunnvenner, kan du si, i den epidemien. Og de var da så voksne selv at det var ikke så lett å bygge opp igjen nye, sterke vennskap som de hadde. Så det var jo en sånn veldig vanskelig ting med all den døden. Men samtidig så var det veldig mange positive ting, faktisk. For det at, i og med at vi tok den føringen vi tok, så fikk du også, nesten sagt benytte anledningen til å promotere homofili. Altså du fikk den inn i samfunnsgrupper som du ellers ikke ville fått på det tidspunktet. Plutselig ble det liksom bare splasjet ut. I alle, ikke sant, Aftenposten kjørte, nå stoppet de rykten med en annonseserie på 3, kjørte jo svære helsides annonser, som vi la, hvor det sto om analsex og glidemiddel og sånn. Og så fikk de masse protester, altså de trakk den siste. Men de kjørte noe 2. Og det er klart det var,
hadde enorme, mange, ikke sant, mange homoer ble ufrivillig out av at de ble syke. Så mange måtte forholde seg til det. Mange homoer begynte å engasjere seg i HIV-AIDS-arbeid, selv om de kanskje ikke egentlig var så aktive i homokamp. Så ble dette så alvorlig. Så det førte jo til en kraft og en åpenhet i samfunnet som man ikke må undervurdere. Anne-Lise Middleton jobbet i sentralrådet for narkotikaproblemer, og derfra ble hun tidlig aktiv i kampen mot HIV-AIDS, da en stor gruppe som ble rammet i begynnelsen var de initierende rusmisbrukerne. Altså i 1985 så var da testen ble generelt tilgjengelig. Det betydde at også stoffmisbrukere og prostituerte ble testet, og det ble betraktet mer som en sånn generell epidemi. Sånn at de første som på en måte gikk inn i forhold til stoffmisbrukere med aktiv informasjon om HIV-epidemien, var fra helseutvalget. Så tok Martin Blindheim, som jobbet da i et blad som het Stoffmisbruk, men også var aktiv med i helseutvalget. Så han tok initiativ til et møte for å se om vi skulle samarbeide med de forskjellige, mest utsatte gruppene. Så på det møtet deltok da Martin og Erik Garsjøen, som da var formann i DNF 48, og så kom de fra Håviland. Og Håviland gjorde da noe som var, altså det stedet Stansklinikk for narkomane, gjorde noe som var veldig sjelden på den tiden. De hadde med seg pasienter. Ikke sant? Allerede da var det blitt klart, som liksom, både de hadde som innstilling, og som jo helseutvalget var helt klar på, at man måtte mobilisere dem. Det alt. På det møtet så var det, så husker jeg Erik Garsjøen, han sa sånn, altså dette, ja, i utgangspunktet sånn, skal vi nå, ikke sant, når vi endelig begynner å bli akseptert, og det dere ber oss om er nå å gå i full front med stoffmisbrukere og prostituerte. Og Martin sto på det, og vi gjorde det, og vi hadde denne samtalen hele tiden, og på slutten av det møtet så sa Erik Garsjøen, ja det gjør vi. Sånn at det er en helt unik ting som hendte i Norge, er det den villigheten også fra homsenes side som til å gå inn i et sånn type, altså, kan du si, samarbeid, eller altså, det var en slags felles front. Så det var forebygging, og i og med at vi var ute så tidlig, ikke sant, så var det, ble det jo også forebygging som blir strategien til helsevesenet i Norge. Og ikke tvangen om, det var snakk om tvangstesting, det var snakk om å teste hele befolkningen, sikkerhetsrettske eksempler, at man skulle tatuere et eller annet merke i lysken på de som var smittet. Altså, for vi fikk jo en periode, så fikk vi haukene som var disse strenge helsefolka, for å si det sånn, og så var det duene som var de snille som vi jobbet sammen med. En av de som kanskje ufrivillig ble et ansikt på HIV-AIDS i Norge, var servitøren Henki Hauge Karlsen. Han gikk til sak mot sin arbeidsgiver, restauranten Papillon, da han ble sagt opp etter å ha informert om at han var HIV-positiv. Saken fikk en voldsom oppmerksomhet, og det endte med at Hauge Karlsen fikk jobben tilbake ved dom i Høyesterett. Arve Juretsen var den som skrev boka om Henki og hans historie. Alt rundt Henki i starten var det sensasjonelle. Her er en person som er norsk, som har dette apevirus og dette flyvertvirus, altså alt dette ble kalt. Her plutselig er det en nordmann som forteller om dette og som kan gi ord på det, og som har blitt sagt opp. Altså det er en konsekvens rundt det. Altså det var jo da en, hva skal jeg si, et drama som hadde alle de klassiske elementene. Så sånn sett så var det jo godt journaliststoff. Men så fant jeg ut at, altså, jeg var jo opptatt av også det medisinske rundt dette, og opplysninger rundt det her, og tenkte at dette er, altså, Henki er en stemme som kan gjøre at folk forstår, og ikke minst en stemme som gjør at folk kanskje kan bli litt mindre redd. Jeg har aldri vært en sånn der organisasjonshomse. Jeg har vært en dårlig homo sikkert på mange felt. Men skal jeg være helt ærlig, sånn som jeg opplevde, så opplevde jeg vel at homsene stakk halen mellom beina og stakk. Det var ingen som snakket om dette på diskotekene. Det var ikke noe man snakket om, eller her latet man som. Jeg tror man løp litt tilbake til skapet. Man lukket døra. Jeg følte ikke at det var noe utover en liten klikk som var veldig på, som var veldig, gikk i tog og sto frem.
kanskje to håndfuller, så tror jeg resten stakk. I 1987 fikk prest Helge Fisknes i Kirkens Bymisjon oppgaven med å starte opp et senter for HIV-positive og deres pårørende. Han fikk et budsjett på 2,1 millioner og en nøkkel i hånda til lokalet. Altså, det var, vi ble jo ikke tatt imot med jubel. Det kan jeg trygt si. Fordi at alle mente nok at et sånt senter var veldig viktig, men at det skulle være Kirkens Bymisjon, bare navnet, ikke sant, Kirkens Bymisjon, som skulle drive det. Og så attpåtil fikk en prest som leder. Det var ikke så veldig populært. Så vi sleit en del i motvind der for rett og slett å gjøre oss troverdig. Og det, så jeg husker han første som kom, han hadde gått frem og tilbake, kom på kvelden og gikk frem og tilbake i mørket, og før han da turte å komme ned. Og jeg tenkte at nå står alt på spill. Nå må jeg vise rette holdninger, nå må det ikke bli noe sur her. Så vi var jo begge svette i hånden når vi hilste på hverandre. Og så for det gjennom hele meg. Men er ikke viruset funnet i alle? Er det ikke svette også? Så jeg trykket meg på buksa da. Altså, sånn var det da, altså. Nei, det var jo pluss. Hadde jo et kontor ut mot gata, så var det jo en miljøavdeling da, som heter Sulpen, eller pluss en hvis du snur på bokstavene. Og den hadde jo fortsatt hemmelig adresse og inngang fra bakgården, og bare medlemmer som fikk komme inn, pluss de som jobbet der naturligvis. Og det var masse hemmelighetskremmeri. Vi laget et blad som heter Immunforsvaret, og det var jo sånn helt anonym adresse. Altså, det var ingen som skulle vite noen ting. Og det var en sånn regel at hvis jeg var på byen og møtte folk fra pluss, så skulle ikke jeg hilse først. Da kunne noen kanskje skjønne en sammenheng. Så da kunne jeg hilse hvis folk hilste på meg. Jeg mener at pluss var utrolig viktig. Og at det ga mot og styrke, og at det var en sånn interesseorganisasjon. Og mitt håp var jo at vi skulle være et supplement, sånn at de kunne sende folk til samtaler og sånt mot oss, når det gikk dårlig. Men det skjedde jo ikke fordi at de turte ikke å si at det gikk hos oss, nede på pluss. Og han tenkte nok at vi var for snille, at vi putta puter under, at vi hjalp ikke opp motet til folk, men at vi holdt dem som klienter, tror jeg nok. Og det skjønner jeg godt, og det kan ha vært riktig noen ganger i begynnelsen. Så målet vårt var naturligvis at de skulle kjenne seg som subjekter i eget liv. Og ikke som noen sånn objekt for et eller annet. Men så det ga jeg, det vil jeg gi en rett i det der. Og samtidig så det med død for eksempel, altså det mente jeg at det går ikke an å neglisjere den. Dette må løftes fram. Og den der selvstigmatisering, det handler veldig mye om skam og skyld. Som om folk hadde gjort noe galt. Det var det jo ikke. Men det var sånn det virket på mange. Etter hvert kom det gode medisiner på markedet, som gjorde at det å få diagnosen HIV ikke lenger var ensbetydende med døden. Monica Miltun har mange år bak seg i Aksept, og hun har møtt mange av de som plutselig skulle leve igjen. Det er det nærmeste jeg kommer å se noen gå på vannet, for å si det sånn. Det er jo, ja. Så plutselig så var jo folk i studier igjen, og de skulle leve, og de var i jobb igjen, og de var i sjokk og depresjon. For de skulle jo ikke dø. De skulle leve.
De skulle kanskje måtte si dette til noen. De måtte fortelle det. De skulle, noen hadde jo brukt opp alle pengene sine på å leve sterkt den siste tiden de hadde igjen. De skulle leve. Nei, det var en tid som hele Norge ikke vet noe om. Det kom jo ikke hit, sa noen. Nå er det så lite her, sånn at det er jo ikke... Det er god å spørre alle familiene. Det var så lite, ja.